CJ on the Hei, Henning Bråten fra Brettforbundet her. I dag skal vi lære No Comply. No Comply er et ganske basic trikk som du kan lære deg før ollie til og med. Stansa kan vi se på her. Du har bakfoten ganske stabilt bak på tailen. Forfoten over skruene litt skjevt. Forfoten skal bare skli av brettet, mens bakfoten skal skyve brettet i bakken bak. Og fremover. Da går brettet 180. Og du hopper etter. Når du har gjort det noen ganger sånn, så kan du prøve å gjøre det hele i en enkel, stor bevegelse. Da ser det sånn, cirka sånn her ut. Når du er komfortabel med 180 No Comply, så kan du prøve å lære deg en av de andre versjonene. Kanskje rett frem med revert 360, kanskje med big spin heel flip. Det finnes uendelig med variasjoner der også, så det er bare å være kreativ og prøve seg. Her kan du se noen